I filmer og tegneserier så hunder og katter alltid naturlige fiender. Stemmer dette i det virkelige liv, eller kan de bli venner? Og Lisa Marie, det artig at du spør, for jeg har jo hatt katt i mange år, og i høst så fikk vi oss hund, og jeg kan skrive under på at de ikke snakker helt samme språk, for å si det sånn. Hva det du ser på? Kan du ikke la den katten være i fred? Nå holdt du på å få deg en ørefik. Nei. Pass på nå. Gjør det. Nei, det viltere scener. Ja, jeg så glad jeg ikke har hverken hund eller katten, jeg ser det der. Ja, det går en kule varmt. Men så spørsmålet, kan de bli venner? Og hva skal til for at de vennes til hverandre? Det må jo megles da på en eller annen måte, når partene står så langt fra hverandre. Og så snublet jeg over noe spennende på internett, nemlig en bedrift i Tokyo, som lager masker til mennesker ut fra bilder av kjæledyrene deres. Så jeg sendte dem et bilde av Sivert, og så stakk jeg innom da når jeg likevel var i Japan. Nå jeg på vei til kattemaskestedet. Det skal være rett inn her til venstre. Jeg har sendt dem bilder. Spørsmålet om det ligner på Sivert, eller hva det har blitt. Jeg veldig spent. Konbanwa. Jon Almos des. Konbanwa. Der det masker. This is a company that specializes in making masks of people's pets. That is true. Hi. You have some strange masks here. Are these people's pets? That is the pet. That's pet. Okay. So I'm very excited now to see the cat mask. Okay. Three, two, one. Okay. Wow, det jo Sivert, ja. Se der, ja. De har til og med fått med den flekken der. Stripen under øyet der. Dette veldig bra. Wow, this is very good. Thank you. Yes. Like that? Kan du se noe? Ja, jeg ser det. Du ser ut, men du ser ikke ut. Hæ? Domo, arigato. Sayonara. Sayonara. Kyotsukete. Konbanwa. Det verste at her i Tokyo så jo... Folk synes ikke det noe rart engang. At det kommer en katt. Ja, jeg fikk altså kattemaske, modellert etter min egen katt. Ja. Men tror du planen min vil virke? Ja, jeg tror det. Planen å være megler, altså kle meg ut som katten. Ja. Og så infiltrere liksom hund og katt, og bli på en måte kattens allierte for å få hunden til å roe seg litt ned. Vi kan jo se. Sånn, ja. Da jeg klar. Nå får vi se hvordan responsen blir. Men først må jeg ha litt luft. Herregud. Hei, du. Sender du enn meg, eller? Slitter litt med pusten, altså. Hvor du? Oi. Der. Ligger du der? Han maler, da. Se. Det er helt like, da. Du må ikke spise de værhårene, da. Det var ikke mye respons å få fra deg, puss. Vi ser hvordan det går med bikkja. Ikke med meg, eller? Ja, kom da. Det var meg. Blir du redd nå? Du som har vært så tøff med den katta. Se her.
Ja, kom da. Hør. Du ser jo at det meg nå. Ok, da legger vi den bort. Sånn. Nå ser du at det meg. Ja, det var bare meg. Hva om jeg tar på masken nå, da? Det fortsatt bare meg. Oi, det litt skummel, ja. Se, der kommer pus. Nå blir det familiefest her. Ja, du har bare fått en storebror. Hør du? Han er ikke redd. Kjempestorebror. Kom hit, da. Nå har du opplevd noe skummelt sammen, og det binder jo folk sammen, ikke sant? Se, der er han. Nå er det koselig her. Da kan vi konkludere med at kattemasken funka, og at stemningen her hjemme har blitt mye mer harmonisk. Ikke sant?